Oppgave 3 da, det vi har kalt for fargeblyanter. Og det fordi man kan forandre fargen på den streken man tegner med. Man kan også forandre hvor tjukk streken skal være. Så de nye kommandoene i denne oppgaven, det er pencolor farge, som setter farge på penna. For eksempel rød, grønn eller blå. Red, green, blue. Og så er det en kommando for å bestemme hvor bred penna skal være, den som tegner. Og den kommandoen ser sånn ut, pen size tall. Og der skriver man inn bredden til penna. Så har jeg begynt på koden her, sånn som før. From turtle import, start turtle. Shape turtle, da får vi skilpadden opp. Speed 3, satt farta på tegninga. Så kommer pen size 10. Da blir tykkelsen på penna satt til 10. Pen color red, da forandrer fargen på streken seg til rød. Da ser du at skilpadden har fått et rødt omriss. Så når man kjører koden her, så får skilpadden rødt omriss. Det betyr at streken skal være rød. Så har jeg begynt på oppgaven, og oppgaven går ut på å tegne en trekant som ser sånn ut nå. Og de strekene som er i den trekanten, de har en tykkelse på akkurat 10. Ellers ligner jo oppgaven veldig mye på den som var foran den med bare å tegne en trekant som har svart strek, tynn strek, så du får helt sikkert til den her ved å bruke de to nye kommandoene.